Velkommen tilbake til Skravleklassen. Sturla dessverre ikke med i dag, men vi har fått et verbalt maskingevær. Velkommen til deg, Harald Magnus Andreasen, sjefkonom i Sparebank 1 Markets. Ja. Det er lyttere der ute som kanskje hadde en rød bok eller en gul bok, hvis dere var ekstra gode til å spare i sparebankene når dere var små. De bøkene finnes ikke lenger, men i stedet så vil mannen i skranken råde dere til å sende pengene deres videre til Harald Magnus. Ikke akkurat til meg, men det nok sånn at bankene selger andre ting enn bare bankinnskudd. De selger også fond og forsikring og mye annet der, ikke? Hadde du gullbok når du var ung? Jeg hadde jo bankbok når jeg var ung, ja. Ja. Jeg husker jeg hadde postbankbok og en annen bankbok, jeg tror. Og så kom det sjekkhefte. Og Gud vet hvor mange betalingsteknologier vi har vært igjennom. Nå har vi ikke noen ting lenger. Har vi ikke penger. Snart går vi, mister vi kortet, tenker jeg også. Jeg tror vi stopper her med Apple Pay. Er det endstate? Ja, at det blir ren elektronisk er vel ganske sannsynlig. Vi er Apple Pay, men også andre ting som bankene kan tilby. Vi gleder oss til å se det. Grunnen til at vi skal fordype oss i økonomi er selvfølgelig at dere lyttere har cravet etter dette, så vi skal ha en liten spesialrunde med økonomer. Og sånn er jo økonomi for de fleste av oss. Å gå på jobb og få lunsjsjekk og kjøpe noe pizza og noe øl og kanskje sette oss i solveggen når vi kommer hjem og våkne opp neste dag og gå på jobb igjen. Og kanskje leie et sted å bo eller kjøpe et sted å bo og betale renter i stedet for leie. Og så nå under korona så har jo mange av oss mistet jobben. Men i stedet da for å få lønnssjekk så får vi nå en sjekk rett fra sentralbanken eller i USA, så gjør de det omtrent da. Og det ser ut som det går like bra som før. Gjør det, Harald Magnus? Ja, nei. For det første så har vi begynt å få kontroll på viruset. Selv om det fortsatt er store utbrudd i USA, Spania har kommet opp, Norge hadde jo for noen uker siden, så har vi lært oss å leve med det på den måten at vi slipper å stenge ned på samme måte som vi gjorde i mars-april. Så selv om det har et veldig høy smittenivå nå, for eksempel i USA, så trengte de ikke å stenge ned hele landet. Man begynner å bruke maske og gjøre andre fornuftige ting. Og nå faller smitten ganske raskt uten at økonomien har bråstoppet. Og det vi da har sett siden fra mars til i dag, det er at veldig mye av etterspørselen har kommet tilbake. Det var en vanvittig nedgang, selvfølgelig. Vi stengte jo ned, eller ikke butikkene, i siste del av mars og starten på april. Men nedturen den varte cirka 3 uker, og deretter har det pekt oppover. Ja, hvordan er oljeforbruket nå i forhold til for et års tid? Ja, nå har jeg ikke prosentene, men det ligger kanskje en 10-5% lavere. Hvis du ser på varehandel globalt nå, så er ikke det mer enn 1% lavere enn det var før korona. Og i veldig mange land, som i Norge, så ligger nå vareforbruket mye høyere enn før korona. Og det viser seg at så snart viruset trekker seg unna, og vi blir mindre redde for det, eller får lov til å gå i butikkene, så går vi i butikkene og handler som før. Og da ser vi også at industriproduksjon, altså må til for å produsere det vi kjøper i butikkene, har steget kraftig. Det var ned 17% på det verste i april. Det er dramatisk, altså sånn har vi aldri sett. Britene har tall for BNP årstall tilbake til år 1700 hvert eneste år, og kvartalstall fra krigen. Og det fallet vi hadde i brittisk økonomi var på cirka 20% i forhold til det normale. Det har vi aldri sett før. Men det er jo ikke bare dybden på nedtur som bestemmer om hvor det er, men også hvor lenge det varer. Og det vi ser nå er at vi har kommet tilbake ufattelig raskt. Så det du sier nå er at vi er nesten tilbake til der vi var? Ja, det vil si at det er veldig forskjeller. På det vi kjøper i butikker, så ligger vi langt over. I Norge ligger vi himla langt over der vi kom fra. I andre land, så er de fleste land i Europa i snitt, USA, ja, Storbritannia, whatever du ser på, bortimot, så handler vi mer i butikkene nå i dag enn det vi gjorde før korona. Men så bruker vi mye mindre penger på tjenester generelt. Og spesielt på reising, på hoteller, naturlig nok, hotell eller restaurantene. Så i de fleste land så er tjenesteforbruket mer ned enn vareforbruket er opp. Så samlet forbruket er fortsatt noe ned. Så det er derfor arbeidsplassene forsvinner, for folk ja, leverer tjenester? Det skjedde, ja. Det var jo i hovedsak tjenestenæringene som fikk smellen. For vi hverken turte eller fikk lov til å bruke de tjenestene. Og nå
er det sånn at ledigheten har jo steget i alle land, og Norge så lå vi på, tar vi med både fulltidsledd og deltidsledd og permittert og hele skiten, så var vi på en ledighet på, til å begynne med på 3,5%. Det var det nivået vi hadde i februar. Og det føk opp i to siste ukene i mars og første uken april til 15-16%. Nå er nede på 7,5%. Så fortsatt er det da differensen fra 3,5 til 7,5, så det betyr at det fortsatt er ganske mange som er utenfor. De fleste av de er deltidsledige nå, men også en del som er heltidsledige, og da flere enn det vi hadde. Men i forhold til det sjokket vi var midt oppe i for bare noen få måneder tilbake, så vil jeg si at det har gått forbløffende bra, både med virusbekjempelsen. Det var ikke så vanskelig for seg gitt at vi stengte økonomien, for da når ikke folk er sammen, så kan ikke viruset spre seg. Det var jo åpenbart, synes jeg, umiddelbart etter at vi stengte ned, eller lot oss stenge fra hverandre, nær sagt, at dette viruset ville ta kverken, vi ville stoppe det umiddelbart. Og det skjedde. Men kollegaen din, Hermanrud, han sa at liksom, det kommer til å fortsette helt ned til hovedindeksen, helt ned til 500. Ja, og den stopper jo mye høyere enn, så jeg faktisk ikke akkurat tallet den stopper på, husker du det, eller? Ja, 600. 600 nettopp. Ja, bor man ikke så fart da. 20%. Men, ja, men det er innenfor det slerken, det er jo mer presisjon har vi ikke. Men det som da skjedde, ja, en ting er det som har skjedd, er jo at vi ser at økonomien har kommet tilbake der den kan komme tilbake, og det går veldig raskt inn rett i veien, og ledigheten faller nå over hele verden, så faller den ganske fort. Det er fortsatt mange igjen som ikke har jobb, men vi er på en måte, krisens bunnpunkt var i første uken i april, og deretter har gått oppover. Mye av det skyldes, det, ja, dels at vi har fått kontroll på viruset, men også at myndighetene vedtok tiltak i løpet av to uker i mars og en til to uker i april, som vi aldri før har sett maken til noen gang. Heller ikke med å ta med krigstid, mobilisert så mye ressurser på så kort tid. Når du sier mobiliserte ressurser, ja, det betyr ja, det? Ja, nettopp. Jeg visste du ville spørre om det, for det var et litt generelt begrep. Men det mener jeg at de vedtok støttepakker over budsjettene, som var ekstreme. De vedtok å overføre penger til privat sektor fra staten, på fra 5 til opp til 15% av et års inntekt for landet av års BNP. Ja, så det var mye, i Norge kunne vi se det som kontantstøtte til bedriftene. Kontantstøtte til bedriftene kom som nummer 2. Nummer 1 kom da en mer generøs permitteringsordning. Så de som ble permittert fikk pengene fra staten raskere og bedre kompensasjon enn vanlig. Også en del andre tiltak. Så har man dette statens obligasjonsfond, de har ikke kjøpt så de mye. Har ikke nesten, de fikk en ramme på 50 og brukt 3 av dem. Ja. 50 milliarder og brukt 3. Av den kompensasjonsordningen, men altså av den kompensasjonsordningen som vi satt opp, så var det rammet på 50, og det tror jeg er det 5 som er brukt nå, eller noe sånt. Mm. Og det gjelder også andre land, at ikke alle penger er brukt, men det at staten stilte opp med enorme beløp, og i USA ble det utbetalt, der hadde det utbetalt enorme beløp til husholdningene. Lønnsinntektene falt, for at sysselsettingen falt kraftig i USA. Men lønnsinntektene falt mye mindre enn de økte overføringene fra staten. Så staten overførte en kjempebunke penger. Så inntektene til husholdningene i andre kvartal, de steg 10% fra første kvartal. Og det gjorde da at husholdningene var helt klare til å bruke penger. Så snart de fikk lov til, eller turte å gå ut av husene sine, så var de klare. Og hensikten med de tiltakene fra sånn da, parlamenter og storting og alt sånn vedtok, det var at vi skal forsikre oss om at vi ikke skulle stå på penger så å si, blant bedrifter og husholdninger til å trø i gang når viruset ga seg. Hvor er det staten så, og sentralbanken, ja. Jeg skal komme tilbake til det. Mm. I tillegg til at de staten brukte bevilget mye penger, så vedtok sentralbanken å kutte renta til null, der de ikke allerede hadde null rente. Og så støttet opp under en, hva kaller det, en veldig aggressiv pengepolitikk ved å kjøpe verdipapirer eller låne penger til banker til veldig lav rente. Så, og det gjorde at finansmarkedet kom fort tilbake. Det var mulig for bedrifter å få lånt penger umiddelbart, og nå er jo i USA nå, så har de vel bedriftene ikke tatt noe mer hjelp på så kort tid noen gang før, i hvert fall over obligasjonsmarkedet. Så det at vi fikk kontroll på viruset, det at myndigheten gjorde ting de aldri før skulle tenke seg å gjøre, det gjorde at økonomien kom i gang igjen. Og bare det å tenke på at byråkrater og politikere i et utall land i løpet av dager, og, altså 2-3 uker, 4 uker, vedtok de tiltak som også var historiske i dimensjon og innretning. Og det viser at disse demokratiene som mange beskylder av, for å ikke være beslutningsdyktige og bla bla, mye man kan si, når det kommer til stykket, i hvert fall gjaldt å støtte økonomien, var ekstremt raske på labben. Og det skjedde altså enten du hadde høyreorienterte, venstreorienterte sentrum, om du hadde Trump i USA, eller
vi skal sammenligne med, ja, sosialdemokrater i Sverige og i Danmark, så var det det samme medisin, altså i prinsippet. Støtte opp under privat sektor, så det, og da både husholdninger, lønnstagere og bedrifter, sånn at de ikke klapper sammen. Så hvor det staten får alle disse pengene fra? Staten, vet du, han har ikke en sånn bankkonto som andre har. Det vil si, det har de også. Men det, da Norge først, da, så det litt enkelt å skjønne det. For her har vi et stort oljefond, og det ikke noe sånn skrevet i sten hva vi skal ta ut av det oljefondet fra år til neste. Så vi kunne da hente mer penger i oljefondet for å finansiere de økte statsutgiftene. Og det tallet ble ganske stort i det reviderte budsjettet som regjeringen la frem i mai. Nå ser det ut som jeg sa, da, at pengebruken kommer til å bli vesentlig mindre enn det man trodde når det kokte som verst. For at økonomien har kommet raskere tilbake og behovene for støtte har blitt mindre. Når det gjelder de fleste andre land, så har jo ikke de noe oljefond. Så de må jo da gå og hente pengene i det vi kaller obligasjonsmarkedet. Det betyr at staten legger ut obligasjoner, verdipapirer, som så banker, pensjonskasser og private kan kjøpe, som gir da kontanten tilbake til staten. Så folk har kastet seg over disse obligasjoner? Ja, det må nyanseres da, for det ikke bare aktører i privat sektor, altså forsikringsselskap og banker som kan kjøpe disse obligasjonene. Det viser at det kan også sentralbankene gjøre. Og det jo da en del av staten. Så det som har skjedd i veldig mange land, det at sentralbanken har da kjøpt, ikke akkurat nødvendigvis de samme verdipapirene, som det samme obligasjon for obligasjon som staten legger ut, men sentralbanken har gått da til markedet, som vi kaller det, altså til banker og pensjonskasser og sånne ting, og sagt at vi vil gjerne kjøpe verdipapirer, kjøpe statsobligasjoner, vi kjøper bedriftsobligasjoner, og så får de ikke kontanter, men sentralbankpenger, det innskuddet sentralbanken tilbake. Og da det mange som bruker uttrykket at staten, eller at sentralbanken har trykket penger. Men det er en sånn litt indirekt, og det ikke helt presis beskrivelse, for det egentlig banker som, penger som bare sirkulerer mellom bankene, men som alltid gjør det enklere for bankene å fungere, og som også gjør at de som da selger statsobligasjoner til sentralbanken, ønsker ofte å kjøpe noe annet i stedet for eksempel bedriftsobligasjoner eller aksjer, som da bidrar til at aksjekurset holder seg oppe, og derfor falt det ikke så mye som jeg og mine kolleger og mange andre trodde, i hvert fall det kunne bidra til det, og holdes også hjulene i gang i finanssektoren. Så du sier at sentralbankene, samtidig som staten har utstedt masse nye obligasjoner, så har sentralbanken gått inn og kjøpt masse gamle statsobligasjoner. Ja, og kanskje sånn, ja. Og så kan de som har liksom solgt de gamle statsobligasjonene kjøpe de nye nettopp, til litt billigere penger. Da. Det helt riktig, og det ligner jo veldig på at det sentralbanken som trykker pengene på staten. Og faktisk i Storbritannia har gjort det direkte. Der sier Finansdepartementet bestemt at sentralbanken, og der har departementet, da, regjeringen har en, staten har en konto i sentralbanken, og den kontoen skal staten få overtrekke for et beløp som er astronomisk. Og da er det ren pengetrykking fra sentralbankens side, for da kan vi nesten tenke deg at de får sedler omtrentlig, de får ikke sedler, men det er bankens skudd, som da overføres til staten, som staten da kan betale ut til de som da får ledighetstrygd eller en bedriftsstøtte eller hva det måtte være. Forrige gang dette skjedde tilsvarende under finanskrisen, så var det jo Ben Bernanke som styrte, og han... Sentralbanksjef i USA den gangen, ja. Ja, han fikk kallenavnet Helikopter Ben. Ja, det er det. Har du lyst til å fortelle om det? Ja, det er altså at... Han har altså, helikopterlappen. Han har, det tror jeg ikke han har, men i alle fall tanken er at bildet er bare som følger at du har da masse tegninger av det også. Da. At du laster, du er sentralbanksjefen, tar da laster helikopteret fullt av dollar, og så flyr han over byen og strør dollarsedler over folket. Det er helikopterpenger. Og da kan det bare grønne, nå er det så mye, vi sitter i et fantastisk, det vakreste, flotteste studiet jeg har hatt noen gang, vært i. Men da kan tenke, hvis det ikke vært avfaller i de epletrærne her, så hadde kommet grønne dollarskjedder. Ja, der lønner seg å ha en stor hage. Ja, bortsett det er vanskelig å finne grønne dollarskjedder, kanskje på grønn bunn da, og grønne blader her. Men det er en måte å spre penger på, og det de gjorde i USA, ligner på det på den måten at de tok faktisk da, der vedtok kongressen, og at hver amerikaner skulle få en sjekk på $1,200 fra regjeringen. Ikke fra regjeringen, fra presidenten. Og Donald Trump fikk da gleden med å undertegne sjekken, så står det D. Trump, da det var et eller annet da, på sjekkene. Det insisterte han på naturlig nok, for at alle skulle vite hvem de kom fra. Så kunne de da gå og handle for de pengene. Dette hørtes jo veldig, veldig lukrativt ut. Ja, kan du tenke deg at du bare kan bestemme deg for at nå vil jeg gi penger til folket, så da kan jeg bare dele ut gratis 100 tusenlapper da,
Hvorfor gjør man ikke dette oftere? Ja, det veldig enkelt. Det veldig enkelt, fordi at hvis du gjør dette når det ikke en dyp krise I økonomien, så ville det nok, hvis du tenker om da, at staten delte ut gratis pengesedler til alle, altså det ikke noen grenser hva vi kan trykke av penger, til og med da bruker vi sedler til og med, så kunne vi dele ut en bunkvis med sedler til alle sammen. Men da ville de fleste skjønne at hvis du gjorde det I stort omfang, så ville det sannsynligvis bli sånn at det ville bli køer I butikkene. Og fabrikkene gikk varme, og det ble ikke mer arbeidskraft å få tak I for å produsere. Kanskje ikke folk hadde jobb engang, for at de fikk jo så mye penger på staten. Og da ville prisene på det som skulle selges stige. Det et veldig artig bilde på det. B-gjengen hadde en gang lykkes med å sprenge hull I bingen, det gjør de innmellom. Den gikk virkelig på lufta. Og alle dollarpengesedlene og myntene som da onkel Skru hadde samlet på I bingen, de fløy på lufta, og så dalte de ned over Andeby. Og folk ble jo kjempehappy, og de følte seg rike, det var det jo da, de hadde fått masse penger, ikke sant? La oss tenke at dette enkelt synes det da ikke gull, gullmynter, men også vanlige sedler. Det var sedler som føk rundt. Det var bare papirlapper da. Men så fikk da alle så mye penger, at de selvfølgelig løp I butikkene for å handle, og så ga de ikke jobbe. Da skjønte onkel Skrue, her bare en ting å gjøre, så han organiserte, han satte I gang da, begynte I en butikk for å selge, han satte opp prisen selvfølgelig, så han tjente bra på det, og fikk organisert det sånn at han da, etter noen kort tid, så fikk han samlet sammen alle pengene igjen, så vannstanden, pengestanden I pengebingen var gjenopprettet etterpå. Hadde det vært annerledes hvis det hadde vært gull? Egentlig ikke, for at hvis, la oss tenke oss da, veldig enkelt at herregud, vi har funnet gull, liksom. Dette gresset her egentlig gull, så vi kan både samle sammen alt, og alt her gull. Eller vi altså, skulle dele ut gull til alle sammen. Så vi kan jo ikke, som et land, la oss tenke oss fortsatt at vi på en øde øy, da, det gjør det enklere. Det en lukket økonomi. Så vi kan ikke kjøpe ting fra utlandet, la oss ta det først. Så det sånn at om vi deler ut all verdens gull på den øya, eller en kilometer høye bunke med sedler, så blir vi ikke rikere. Altså, gullet kan du ikke spise. Ja, du kan pynte deg med det, men det ikke noe mer, du kan ikke leve på det. Så den øya ikke mer verdt, eller har ikke større formue enn det vi kan produsere av kokosnøtter og av andre vekster og gris og hva vi måtte ha på den øya. Og det som ville skje hvis alle fikk masse gull, så ville bare prisen på gris og kokosnøtter stige, akkurat like mye som gullmengden steg. Og dette en sånn teori som det vi kaller ofte monetarister har basert seg på. For de sier at hvis du øker pengemengden, og du forutsetter at pengene flyr rundt like fort I økonomien, så vil bare økt for mye penger føre til at det blir inflasjon. Og det en sånn ligning de har, som kalles kvantitetsligningen, som ser veldig sånn vitenskapelig ut. Den helt riktig på en måte, men den helt irrelevant, fordi at de faktorene som inngår der, særlig hvor fort pengene løper rundt I økonomien, ikke konstant, og da, ikke, da det riktig, men det blir en uinteressant formel. Men det ingen som kan betvile, altså monetaristene tar feil at de kan styre økonomien med disse pengene, men det ingen som betviler, at det jo utenkelig, at hvis du tilfører en økonomi tilstrekkelig med kontanter eller gull, og dette har vi jo prøvd gjennom historien. Altså, dette prøvd I utallige ganger gjennom historien. Fra tidens morgen så begynte kongene og så hadde gullmynter, så tok de kobber inn, og så tok de sølv, og så ble det mindre og mindre verdt. Og til slutt så mistet man tilliten til pengene. For at pengene hadde ingen verdi. For at det var alt for mange av dem. Og hvis det for mange pengesedler eller billige kobbermynter, så det ingen som gidder å gi fra seg verdifulle ting i bytte for verdiløse penger. Så monetaristene har jo rett I at og det så håp. Man bør ikke ha laget noen teori for å forklare det, at hvis du trykker penger ut av villens sky, så blir det til slutt, så vil prisene stige, og tilliten til pengene blir borte. Og da kan man si at det viktigste ansvaret for en sentralbank, da, sånn som vi nå har fått for all orden på sånt, det å sørge for at det tillit til pengene, så at folk kan oppbevare penger og handle med hverandre uten å være I tvil om hva verdien Der hvor statsmyndigheten har gått inn og tatt over og begynt å trykke sedler, for eksempel sist av Venezuela, vi hadde det samme I Zimbabwe, hvor det da for oss, vi hadde I Tyskland på 30-tallet, og Argentina har vært der, det har vært utallige ganger, hvor det da begynner å trykke penger for å løse problem, og så til slutt så trykker du bare så penger folk må kjøre med trillebårlass eller lastebiler for å kjøpe en kopp kaffe. Altså, og det en måte da forfaller hele økonomien, alt stopper opp, fordi pengesystemet har brutt sammen, fordi noen har trykket for mye penger. Du sa at kjøpkraften til en vanlig familie I USA hadde økt med 10%,
ja. Efter at de begynte å få koronasjekkene? Ja, ja det pluss en ja, det var jo, for en gang skyld så var jo amerikanerne røyse med de arbeidsledige, de har aldri vært det før. Så de hadde jo ikke noe register, de hadde ikke noe oversikt over hva folk hadde tjent og sånn, så de kunne ikke lage en god ledighetstrygd basert på hvordan du hadde hatt det før. Det har vi jo i Norge. Så de fant ut at de måtte bare gi en $600 per uke til alle. Og det viser seg da, nå ikke ettergått den forskningen, men det sånn take or give 70% av de som ble arbeidsledige i USA, som var lavt lønte, der som i Norge, som, det de som får smellen, alltid. 70% av de har bedre inntekt i dag, høyere lønn i dag, eller mer ledighetstrygd, enn det de hadde da de var i jobb. Så amerikanere, det klarte amerikanere å få til. Altså Trump sendte ut med hans sjekk, gjorde at folk tjente mer ved å være arbeidsledig enn å gå på jobb. Så amerikanere i Norge, de kan registrere seg og få sjekken hit? Det vet jeg ikke. Jeg tviler på det. Jeg tror det må være der borte også. Jeg tror det sånn også. Ja. Dere må gå inn, google på internett, gå inn og registrere dere. Får dere penger. Rett fra sentralbanken. Dere tar dem ikke fra noen. Nei, det går det fra statskassen. Og så kan vi diskutere hvordan statskassen har fått tak i pengene. Men da har de for seg da kjøpt eller skrevet ut eller solgt obligasjoner. Men 10% økning i kjøpekraften, har det resultert i inflasjon? Nei, på ingen måte. Det vil si, ja, vi ser at noen priser har begynt å gå, bruktbilprisen har føket i været. Hva med avokadoprisene? Først, nei, det har jeg ikke kontroll på. Nei. Men matpriser har steget. Men samlet inflasjon er fortsatt lav i USA. Og det som har skjedd med pengene, det at de har blitt spart, fordi at forbruket samlet sett i USA har gått ned. Vareforbruket er høyere, som i Norge, men tjenesteforbruket er lavere og mer lavere enn, sagt, enn det vareforbruket opp. Så forbruket i USA ligger fortsatt noen få prosent under det normale, mens inntektene ligger langt over det normale, og de pleier å spare sånn cirka 5-6-7% av inntektene sine, spareraten. Den er fortsatt på 18%, og den var oppe i 30% på det beste eller verste. Og da brukte ikke folk penger, og de fikk mye penger på staten, og det gjør da at de har bankens skudd og skutt i været, så nå på en måte, er det veldig mange som har bedre råd, de har mer penger, og det er det, som jeg nå nevnte allerede, et viktig virkemiddel for å få folk til å tørre å gå ut og bruke penger når viruset gir dem anledning til det. Hva er det folk har brukt pengene til? De har spart det. Hvordan har de spart det? Har dere merket økt kundetilstrømning? Ja, vi har hatt det for seg godt, men vi merker jo ikke det. Sånn, vi har ikke hatt sånn type tiltak i Norge, det er det ene. Og det andre er at våre kunder er nok ikke de som måtte, vi lever av sjekken som måtte komme fra regjeringen uansett. Og dette er jo hovedsak vi har å gjøre med både med selvfølgelig en del rike mennesker som investorer, men også med pensjonsfond og alle andre institusjonelle investorer, og de ikke påvirket av dette her. Men det vi ser det på, det jo at i Norge så har bankens kunde steget kraftig, i USA og alle andre land det samme, så mye av de pengene som staten har betalt ut, som ikke folk har rukket å bruke, da, det har jo da blitt økt i bankens kunde. Og det er en helt og det er en ønsket effekt, for det gjør at vi da, når vi da får lov til å åpne opp restaurantene og kinoene for å ha flere folk inne, og folk kan reise og fly igjen, ja, nå har de jo, kan de gjøre det med restriksjoner, så skal vi være klare til å bruke penger igjen. For å dra oss i gang. Renta har jo gått nedover og nedover, så lenge jeg har levd. Kanskje så lenge du har levd også, jeg vet ikke. Den gikk opp først. Den gikk opp først, ja. Ja, det gjorde den virkelig. Ja, det hadde jeg tenkt å spørre om, for jeg leste et eller annet, at du kjøpte din første bolig i 86. Det er riktig, jeg kjøpte 86. Ja, og så lærer vi i psykologifaget at tidlige opplevelser, det preger deg for resten av livet. Er det der din pessimisme til boligmarkedet kommer fra? Ja, det tror jeg kan godt være riktig. Nå var jeg ikke så ung at jeg var nok litt utenfor den typiske pregealderen. Men jeg var 30 år allerede, så da burde jeg vært ferdig preget. Men det som da skjedde i Norge i årene før 86, da var vi midt i en veldig kraftig oppgangskonjunktur. Oljeprisen hadde vært høy, og det gikk bra i Norge. Og så hadde vi fristilt bankene, så de var underlagt ganske mye reguleringer før. Og de fungerte etter hvert dårligere og dårligere. Folk så at de kunne gå utenom banken, vi kalte det gråmarkedet. Og det var altså nok, det var mange ting ved din bankregulering som ikke fungerte særlig bra. Jeg hadde da selv min første jobb i Norske Bankforening, som er nå blitt Finans Norge. Og da skrev jeg da notatene, begynte der i 84 var det vel, eller litt før, 84, så begynte jeg å skrive notatene om hvorfor reguleringen av bankene ikke fungerte. Og det var
feil med det. Og da førte det til at vi liberaliserte kredittmarkedet. Bankene fikk lov til å låne så mye de ville, for å si det sånn enkelt, og låntagerne fikk lov til å låne så mye de ville. Hva var egenkapitalkraven til bankene da? Ja, det husker jeg ikke, men det var mye, mye lavt. Det var lavt. Ja, okay. Så fikk vi da en vanvittig utlånsvekst, og boligprisene føk i været, boligbygging føk i været. Vi fikk det vi kalte jappetida. Og det var en periode, det var selvfølgelig, jappene var det de som var sånn business minded. Hang du på barokk? Nei, jeg har aldri, jeg tror ikke jeg har vært der noen gang, men der var champagneflaskene. Ja. Det var det kuleste utstedet. Det var det kuleste stedet. Jeg var ikke noe kul, aldri vært noe kul, jeg var ikke da heller. Men vi fikk da en vanvittig økning i boligprisene, og i boligbygging, og gjeld. Og det sprakk så det sang. Toppen var vel i sånn cirka 8,80. Da hadde riktig nok oljeprisen falt et par år i forveien, så det bidro nok noe. Men det grunnleggende var at sparingen til husholdningene hadde falt dramatisk. Altså det falt nesten 20 prosentenheter. Altså ekstrem nedgang i sparingen og økning av gjelda. Hvorfor falt sparingen? Jo, fordi at folk fikk låne. De fikk tilgang til å låne penger. Rentenivået var ganske høyt. Også. Men rant du ikke dette til å kjøpe bolig? Jo, men pengene rant ut på masse andre ting også. Så det var mange det vi kalte den gangen kjøkken på jul. Hva er det for? Ja, man lånte penger til å pusse opp kjøkken og kjøpte bil i stedet for. Ah, ja, smart, ja, smart. Ja, det var. Så det, vi fikk altså et veldig forbruksfall og en kraftig fall i sparingen. Mm-hmm. Og en veldig økning av forbruket. Det var grei inntektsvekst. Så det var ikke noe galt med inntektsveksten. Men forbruket skjøt i været mye mer enn det. Og sparingen raste. Og så kom da regnskapets time. Det startet sånn omslaget i cirka 88. Vi kan diskutere litt til og fra på de ulike tingene. Men før vi var ferdige, så hadde norske boligpriser falt over 40%, reelt sett. Da hadde vi innmellom hatt et rentenivå på en 12-15%. Så det var bidro. Det på begynnelsen av 90-tallet? Ja, slutten av 80-tallet, inn på 90-tallet. Mm. Og det var en alt for høy rente. Jeg skjønte ikke den gangen at det var hvor farlig det var, eller hvor unødvendig det var. Men, og hvorfor satte man renta så høyt? Jo, for at vi skulle holde en stabil valutakurs mot, da var det vi kalte det, IKY-en, altså mot euro, som var før, det som var før euro. Da. Marken? Nei, ja, marken, ja, blant annet, ja. Tyske marken var der. Og for å forsvare kronekursen så hadde vi en høy rente. Ja. Og det var riktig at renta var nok for lav i årene da boblen blåses opp. Ja. Men i perioden hvor vi var oppe i gjennomslaget, altså gikk nedover, når vi gikk nedover, så skulle vi selvfølgelig ha mye lav rente. Det fikk vi først i 1993. Ja. Men den nedturen ville ha skjedd uansett. Det har vært opp- og nedturer i bolig og gjeld i mange land gjennom historien. Og det normale er at rentene kommer ganske fort ned når det går galt. Men det hjelper ikke. Fordi at det er for mange som har lånt for mye. Så de vil nedbetale gjeld uansett hva rente er. Det samme skjedde nå i veldig mange land etter finanskrisen. USA, Storbritannia, Spania, Irland, Portugal, baltiske statene, Nederland, Danmark, you name it, så har det vært en massiv nedbetaling av gjeld, selv om renta har vært null eller svært lav. Mm. Og Norge fikk da en høy rente på toppen, og så gjorde det ikke bedre, men da, før vi var ferdig, så hadde da boligbygging vel falt 75%, så alle bygningsarbeiderne, ja, de fleste av dem, har blitt arbeidsledige. Boligprisen har falt 40%. Bankene gikk konkurs, nesten alle sammen, og ble tatt over av staten. Fordi at de tappte ikke så mye på husholdningene, men de tappte noe. Men problemet var at husholdningene oppførte seg så å si anstendig overfor bankene, så de gikk til bankene for å betale tilbake gjelda si. Så gjeld ble nedbetalt i bøtter og spann, for folk skjønte at de lånte for mye penger. Men etter at folk var til banken, så hadde de ikke penger å gå i butikken for. Og dermed så gikk butikkene og fabrikkene bak der igjen, og restaurantene og byggmesteren gikk konkurs. Så næringslivet gikk konkurs fordi husholdningene måtte spare. Og de måtte spare fordi de brukte penger de ikke hadde, uansett. Og dermed var økonomien føkt. Og dermed så gikk bankene over ende. Nøyaktig samme skjedde i veldig mange land etter finanskrisen. Og dette er ikke noe særnorsk. Dette er noe som har skjedd mange ganger før. Og det typisk, altså, men når disse boligprisene går opp, sola skinner, kysten er klar, alt er som det skal være, alle blir rikere. Det bygges mye, for alle har jo foretak i, og det er fordi at de får tak i lån. Da. De får lån penger. Og når vi får tilgang til lån, så er det rent utrolig hva vi kan drømme oss opp av fremtid. Ja, for i gamle dager så var det kapitalkontroll. Ja, det var ulike utlånsreguleringer av bankene. I alle fall, det har vært mye til og fra historien, men i perioder har vi hatt regulering av utlånene for bankene. Ja, men, og der er vi tilbake nå. Ja, det er kjempespennende, for det ble fort klart da, etter finanskrisen. Norge gikk ikke på noen veldig stor smell. Vi kom veldig fort i gang igjen. Og det var mye fordi, ikke fordi vi var så veldig sunne hos oss. Norske boligpriser har steget nøyaktig like mye som i andre land hvor det ikke er. Gjeld hadde steget like mye. Men vi hadde flaks fordi at
vi producerade mycket råvaruaktig och så är det då olja och Kina gav bombpedal och drog världsekonomin fort igång. Satte igång stora investeringar så kinesisk ekonomi gick väldigt kom väldigt fort igång i 2009. Efter vart då så kom oljepriset och sånt tillbaka också. Så vi i Norge vi fick en ökning av ledigheten men den var inte mer än ja si 1,5 procentenhet och den var fortsatt låg efter finanskrisen. I andra land så steg ledigheten 5 6 7 8 procentenheter och kom upp på 10 och mer många städer. Och ja, särskilt städer 20 ja, i södra Europa. Ja. Ja för det där var ekonomin fullständigt vrangstilt. Och där kunde de inte trycka pengar. Nej, de kunde inte trycka pengar för de var medlem i euroklubben. Men på andra sidan problemet för dem var att även om de kunde trycka pengar så ville ledigheten ha steget mycket för att de hade brukt allt för mycket arbetskraft på att bygga hus de inte hade bruk för eller råd till. Och de hade en pengebruk som låg långt över landets intäkter. Grekerne hade väl ett underskudd på driftsbalansen som är bara skillnaden mellan det du tjänar och det du brukar på ett land under ett på 15-17%. Och när du är där så är det inte någon som är villig att låna dig de pengar som ska till och det hjälper inte att trycka dem heller för du får inte det har det ger inte finanskrisen fick du ju låna väldigt mycket. Ja ja, självklart. Ja ja, när du först får låna, när himlen är blå för bankchefen och för låntagaren så är det inte något problem för någon. Men det var Goldman Sachs som hade liksom hjälpt dem att koka böcker. Ja da, ja da, ja, ja, de hade gjort lite andra små justeringar. De obalanserna låg ju där hela tiden. Jo jo, jo. Men det är klart att de obalanserna var där för alla som ville se, även om Goldman Sachs helt riktigt och jag vet inte hur stort omfanget var men det var inte stort. Det var inte det som var problemet. Problemet var att som alltid när solen skinner, när det är upptur, när tingen har gått bra, så ser vi inte risken för att det har ju gått bra. Så då bankchefer eller utlånare är positiva, låntagare ser ju aldrig några problem efter att det har gått bra och du kan fortsätta låna ut vidare. Men på ett eller annat tidspunkt så är avstånden mellan det den produktiva ekonomin kan generera av intäkter och de förpliktelser du påtar dig eller hur många hus du bygger som inte är brukt för så går faller korthuset samman och då har vi nedtur i ekonomin för att du slutar att bygga. Ofta i näringslivet samtidigt som hushållningen ska spara så ska alltså bedriften spara de pengar de har och då faller efterfrågan och ledigheten fyker i värre och bankerna går över ända. Då till slut får vi finanskrisen. Men finanskrisen är inte det som skapar nedturen. I USA startade nedturen i boligmarknaden i ja, toppen var i januari februari. I vilket år tror du? 2006. Nettopp. Jag är psykolog, vet du. Nettopp och det gick då ned. Boligmarknaden gick ned i 2006 och 7 och 8 och hösten 2008 efter 2,5 år så fick vi finanskrisen. Då hade problemen i måttet blivit dukat upp på alla städer, men då var nedturen i bolomtrent över. Så det var boligkrisen som skapade finanskrisen. Det var inte finanskrisen som skapade boligkrisen. Och boligprisen blev skapt fordi det var så allvarliga feiltilpassninger, allt för mycket gäld till låntagare som hade allt för dålig ekonomi, salg av lån hvor jeg kan gi deg lån, og som en gang gitt det så går jeg inn til en annen og selger lånet videre, så jeg gir bengen i om du betaler tilbake eller ikke. Det var ingen som passet på at de som lånte penger faktiskt skulle ha fått lånepengar. Ja, för det var något man kallade ninja-lån. Ninja, det heter no income, no job, ikke sant? Så no assets, eventuellt avvis å legge på den. Altså det var... Men sånn skjer hele veien, gjennom hele historien. Hele historien er full av feilvurderinger av både långivare og låntagere. Kan man få noen ninja-lån her i Norge? Ja, vi har nok stilt oss. Vi stiller, ja, nei. Altså, vi krever jo, du skal i hvert fall ikke låne mer enn 5 ganger inntekt, og du skal ikke låne mer enn 85% av boligens verdi. Og det er de reguleringene da, som du var inne på i sted, som har blitt innført. Og da hadde vi en lang runde her nå, men det som da skjedde i Norge, det var at renten ble satt ned omtrent like mye som utlandet, selv om norsk arbeidsledighet nesten ikke steg. Den steg 1,5 og kom fort ned igjen. I utlandet så var det en dyp økonomisk krise, og ledigheten steg mye. Folk var livredde, renta ble satt ned, men de nedbetalte gjelda si i 10 år og fortsetter å gjøre det. Fordi de skjønte, de ble skremt, hadde alt for mye gjeld. Dermed så var det helt utmerket med lav rente. I Norge så fikk vi lav rente uten at i hvert fall husholdningene trengte det. Det var grunder til det, for vi måtte passe på kronekursen og bedriften og sånn forskjellig, så det var noen grunder. Men rentenivå for husholdningen var jo alt for lavt, og det førte at folk ville låne alt for mye penger. Og da, etter noen få år med lav rente i en økonomi som var god, så kom da utlånsreguleringene. Det var for at vi da hadde en rente som ikke var i samsvar, som ikke var den prisen da, på pengerrenten, den var for lav til å balansere norske husholdninger. Og derfor måtte vi da innføre reguleringen, og det har vært kjempebra. Men på tross av det, så fortsatte gjeldsvekst i Norge. Og det var ikke bare Norge her. Jeg har sånn favorithistorie på det med det skjedde i Sverige.
Det skjedde i Kanada og i Australia. Jeg kaller dem supersykkellandene sammen med Norge, for at vi hadde en sånn supersykkel som bare fortsatte. De andre gikk rett ned. Vi tok en lite pust i bakken i 2009, og så var vi full fart oppover igjen. Og det kom av at alle disse landene her, med flaks og litt dyktighet, kom veldig greit gjennom finanskrisen nå, uten at ledigheten steg. Nå det Kanada og Australien og Norge er råvareprodusenter. Nettopp! Men Sverige, ja, Sverige måtte, hva det har de? Nettopp, er det Spotify artig. Som driver? Ja, det Spotify, nei, det ikke Spotify, men de har alltid vært... de har hatt litt mer mot råvarer, men de hadde ja, ganske gode statsfinanser. De hadde egen valutakurs som nok bidro til at de fikk... Altså, svenske kroner falt, så de bidro til å stabilisere økonomien. Men det kjøttboller, IKEA, Volvo? Men de har vært gjennom nedture. Altså, Sverige hadde jo en verre, like ille bankkrise som oss. Er det Max Martin? Nei, jeg tror det en kombinasjon av... Ja, de hadde flaks på noen områder, og generelt alt, i hvert fall deler av verdensøkonomien som de var eksponert mot kom i gang igjen. Men i alle fall, Sverige, Australia, Kanada og Norge... De fikk helt identisk økning av ledigheten, omtrent ingenting, men fikk like lav rente som de andre. Helt parallelt økning i gjelda, og selvsagt i boligpriser og i boligbygging, frem til slutten av 2016 inn i 2017. Da stoppet det opp over hele fjøla i Norge, i Australia, Kanada og Sverige, med gjeldsvekst, i hvert fall kom den godt ned, og boligprisene toppet ut, og boligbyggingen begynte å bli surere. Men da har vi lagt bak oss 10 salige år, nesten da, med opptur, mens de andre er nedbetalt. Vi har bygget 2-3 ganger så mange boliger per innbygger som de andre, og vi er som ene alle disse landene, og gjeldsøkning har vært helt parallell. Og det, hvis vi ser Norge da utenfra, så ser dette rart ut. Hvorfor har gjeldet økt så mye når andre er nedbetalt? Hvorfor har boligprisen steget så mye? Hvorfor bygges så mange boliger? Og nå har vi ikke... Nå er befolkningsveksten i Norge er nå nede på lavest nivå siden 90-tallet. Det er jo på grunn av korona, ikke? Nei, ja, det var korona, men det skjedde jo før korona. Det var befolkningsveksten har gått loddrett ned. Og det var at Norge var ikke lenger et sånn særland. Det begynte å butte litt på... Altså, oljepris har kommet ned. Kronekursen har falt mye, så lønnsnivået i Norge ser ikke så bra ut sett fra utlandet. Behovet for arbeidskraft også har vært noe slakere. Så vi fikk mye lavere befolkningsvekst, og så har vi nå, egentlig siden 2012-13, så har det nesten ikke vært noe økning i reallønningen i Norge. Etter at det har steget med over 3% i året, i over 20 år. Men den lave renta gjør jo at vi har mer å rykte med enn noensinne. Nettopp, og det førte at vi da kompenserte lav inntektsvekst, da for noen av oss da, mange av oss kompenserte, men fortsatt låner mye penger. Men når vi ser da Norge utenfra, da med boligprisene, med gjelda, med boligbygging som vi har drevet med dårlig inntektsutvikling, ingen nevneverdig befolkningsvekst, så er det sånn, det ser jo ikke så bra ut når vi sammenligner med andre. IMF har advart, OECD har advart, noen økonomer med uten skjegg har advart, og noen av dem har jo advart nå i så lenge at det ingen som hører på dem uansett. Du hadde lest Animal Spirit, det er ja. Schiller og Akerlofs. Ja, ja. Jeg har vært og besøkt Schiller, Robert Schiller, ja. på Yale, og etterpå så var han, holdt han seminar for oss her i Oslo. Når han fikk Nobelprisen da, lenge etterpå, så mente jeg at han burde egentlig komme til Oslo for å gjeste, ha en liten sånn gjestopptreden, men det ble ikke noe ting av det. Men i starten på Animal Spirit, så startet han med en historie fra Trondheim. Ja, det var det jeg som fortalte han, tror jeg faktisk, den gangen. Det var du som fortalte det, Schiller. Jeg lurer på det, for at jeg kom i 2007. Jeg lagde, det, ja. Ja, det var lenge før jeg snakket med han. Og jeg sendte han et opplysning om norske boligpriser. Ja. For jeg hadde skrevet noe om det, og han brukte til meg som kilde faktisk på Jackson Hole-konferansen for sentralbankene om boligprisutvikling i Norge. Ja. Og da hadde jeg vært opptatt av atferdsøkonomi, i og for seg fra hva student egentlig, men jeg visste jo ikke navnet på det den gangen. Og måtte begynne å lese Robert Schiller, ikke da den Animal Spirit kom, men da den Irrational Exuberance kom i 2000. Og det var som, jeg kom hjem på en måte, for det var akkurat sånn jeg tenkte om økonomi. Så det var, jeg tror det var i 2003-2004 sånn jeg besøkte han på Yale. Ja, kan ikke du fortelle den historien for Trondheim? Det er en veldig morsom historie. Ja, nå, jeg synes ikke, men det var en måte hvor du, altså det var at du hadde en enebolig i Trondheim kostet $1 million. Yes. Og det synes han var helt hinsides, ja. Når han så hvor det liten byen var, og hvor korte transportavstandene var, og hvor det lå i verden. Ja, for han beskriver en liten by i
utkanten av Norge som ligger i utkanten av Europa. Nettopp. Og det så, det jo så morsomt, ikke sant, at vi mener at våre byer store og sånne ting, men når du flyr over da, jeg sitter folk ser ned neste gang du flyr over til landet vårt, så det jo fullstendig ubebodd, ja. Og byene små, og vi kan bygge vanvittig mye mer. Ja. For eksempel i den hagen vi sitter her, det bedre, vi kunne hatt, vet ikke, vi kunne hatt hundrevis av beboere her, ja, hvis vi hadde bygd for tettene. Vi kan bygge så mye i Norge, og jeg skal runde av den boligsvigensen med at grunnen til at dette gir seg til slutt, ja. Det at det blir for lønnsomt å bygge boliger. Ja. Og jeg skal ta en test på det, eller en illustrasjon av det. Stavanger var gjennom en skikkelig boom, og boligprisen steg mye. Og i Stavanger så var boligprisene de nest høyeste i landet. De var dyre i Stavanger by, enn det de var i Asker og Bærum. Det var i 2012. Det lå bak Oslo selvfølgelig, men over Asker og Bærum, og resten av landet. Så hadde det blitt bygget veldig mye, så prisen begynte å butte. Og så kom oljesmellen i 2014, så oljenæringen gikk jo loddrett ned, sammen med oljeprisen og oljeinvesteringen måtte ned uansett fra for høye. Og boligprisene i Stavanger har siden da 2013 her falt ca. 25% reelt sett. Som mot et boligkrakk egentlig. Det ikke blant de største, mange, de store mye større. Men 25% ganske mye. Og nå boligprisene i Stavanger nå lavere enn i Bodø, selv om vi tar med Fauske. Og det bare så vidt at boligprisene i Stavanger by, altså bare Stavanger by, høyere enn Hamar med Stange. Jeg legger vekt på det med Fauske og Stange når jeg i Stavanger og forteller om det. For det rent ubegripelig at en bolig i Stavanger nå det på samme prisnivå som Hamar og Stange. Men Stavanger har ikke noen markagrenser. Nei, det har ikke noen markagrenser. Men de kan bygge ubegrensa. Men det gjelder jo alle norske byer. Ikke Oslo, men vi kan jo flytte litt på markagrensa, eller vi kan bygge... Vi bygger på Ski, vi bygger på Lillestrøm, vi kan bygge Nittedal, vi kan bygge på Hønefoss. Har du lyst til å bo i Nittedal? Nei, men allting har sin pris. Altså, nå har jeg friheten til ikke å gjøre det. Men det mange som bor i Nittedal allerede. Men du kan få bo... Lillestrøm vi ville vært i sentrum hvis det hadde vært i New York eller London, sånn tidsmessig. Ski ikke langt unna. Vi kan bygge utover Asker og Bærum. Det svært store reserver å bygge på, men skal bare runde av Stavanger-case først. Det som fascinerende at selv om prisnivået i Stavanger har falt ned til Hamar-nivå, så bygges det fortsatt bra med boliger i Stavanger. Det var ikke nødvendig å ha de prisene så høye for å få bygget nok boliger. Mm. Og sånn det i alle sånne markeder. Det hvor dyrt det å frembringe ny kapasitet, nye boliger, skip, kontorbygg, aluminiumsfabrikker, som over tid bestemmer prisen. Vi kan godt ta priser som veldig høye i en periode, men når vi får tenkt oss om, så blir ikke prisen på tankskip høyere enn det koster å bygge nytt tankskip. På bolig tar det lang tid, og så selvfølgelig så det sånn at det noen tomter, noen steder som dyre. Altså her, nå sitter vi i en fantastisk gave i John Colletts allé på Blindern, som altså helt ubegripelig fint sted. Her prisene høye. Gimletoppen på Frogner høye. Noe mellom også ganske høyt. Og jeg har sånn ordtak på det som jeg har laget med, at hvis inntektsfordelingen skjev nok, så det en grense på hvor mye snobbene ville til å betale for å bo sammen med annen snobb. Og så la jeg til, den gangen så bodde jeg på Frogner, og så hadde jeg hytte på Gjelo, jeg har ikke noen å dele nå. Og så la jeg til at jeg vet det, for jeg bor på Frogner og har hytte på Gjelo. Men det ikke det jeg snakker om nå, at det ikke kan være dyre leiligheter og dyre praktboliger. Det hvor rike folk ønsker å bo sammen med andre rike. Jeg snakker om prisnivået på bolig i landet, og da de analysene mye mer robuste. Og hvis det sånn at vi kan bygge mye til lavere priser enn vi har i dag, så det uttrykk for, altså da det risiko. Ja, en dag så vil noen gjøre det. Og i Stavanger så fortsetter utbyggerne å bygge, selv om prisnivået kommet på Hamar-nivå. Og jeg skal love deg, de kommer til å bygge selv om prisen lavere enn på Hamar. Og det likevekten. For å betjene et lån på 10 millioner, hva betaler man per år? Ja, i dag gjennomsnittlig, eller boligrente på nye lån, 1,8%. Og hvis du da tar 1,8% av 10 millioner, så får du 180 000 minus 22% i rentefradrag på rentebetalingene. Så ish 150 000? Ja, 160 000, ja. Ok, ja. Så det, ofte må du betale noe avdrag, men tar du bare rente, så det der. Ja. Så hvis man to stykker da, så blir det 80 lapper på hver. Ja. Det ikke så ille det. Nei, du kan jo låne hva som helst. Ja. Altså renta, jeg hadde noen kollegaer når jeg jobbet i Swedbank, da var det nullrente allerede når jeg var der for noen år tilbake. Og de kunne jo låne 1 million og betale 20 kroner, tror jeg, for det. Eller 200 kroner. 200 kroner kanskje per million.
för det där fick subsidiert. Ja, det var liksom de hade en regel på att de skulle ha pengemarknadsrenten plus minus ett land som åter och så var negativa räntor från centralbanken. Och då blev det jo ingenting på lånet. Jag tror lytterna är väldigt intresserade att höra om det är möjligt att få jobb där. Nej, det men så var det så gränser på många miljoner kunde låna då. Men det är klart att hvis tänk oss då att att det är noll ränta. Det är ju i princip möjligt att tänka sig att någon vill låna pengar till dig utan att betala för att du ska betala för det. Det är noll ränta. Och det är inte någon gräns du kan låna. Du ska inte betala avdrag så kan du försöka låna vad det ska vara om det är en miljard eller vad det är det. Det kostar ingenting. Jag checkade ränta på den tyske 30-åringen idag. Ja. Kan du veta vad den är? Ja, den är minus ska se nå. Det bör tala bör huska självklart minus 0,5. Det har negativ realränta på cirka 1,5 och inflation på 0,8. Alltså 0,70 cirka 0,60, vet jag. Ja 0,07%. Ja. Mm. Jag beklagar jag sa fel här. Jag mente cirka 10. Mm, ja. Jag sa fel på talet. Så 30 år alltså med gratis pengar. Ja, det var 30-åringen, 10% är lavere. Ja. Ja. Men ja, altså, og det betyder at staten i mange land nå låner til, om ikke til null, så det noen land som negativ rente, og i andre land så det svært lavt. Og jeg løste at Sparebanken Vest, de skal bygge noen grønne boliger, veldig godt isolerte boliger, og fundet sig i det tyske obligasjonsmarkedet. Ja. Kan du gjette renta på de obligasjonene? Nej, egentlig ikke, men vi tror den ekstremt lav. Ja, det var negativ. Det var negativ, ja. Det är ganska sykt. Ja, det är sykt och jag alltså det är grunder till det för att folk vill ha den säkerheten uppbevara pengar hos staten för att de Sparbanken Vest. Ja, jag vet det, men alltså nu tänker jag på de som lånar ut pengar. Detta är bestämt inte av räntan på Norge men av den ränta som är i då måste ju växla om till norska kronor och då får de inte noll ränta på det lånet allt inkluderat jag tror. Det ja, det vet jag inte men det tror jag det tvivlar jag på. För att de måste väl vara säkra i alla fall banken. Men kostar det nå? Ja, da vil det koste. Vil begge veier? Da vil det, jo, nei, det koster fordi at, at rente på Norge høyere, så det koster litt overlitt å sikre. Men årsaken til at de villige til å låne ut penger så, til så lav rente, det at det enda verre å låne ut til tyske staten. Mm. Grunnen til at tyske rente så lav, det at dels at Europeiske sentralbanken har da en negativ signalrente, så har, men det viktigste nok at i utgangspunktet så eide privat sektor veldig mye av beholdningen av tyske statsobligasjoner. Sånn årsskift til Financial Times for noen måneder tilbake. Nå det bare 5% av utestående som eies av kan si, normale private kjøpere. Resten kjøpt av sentralbanker av de, av i Europa som skal drive med det vi kaller kvantitative lettelser, eller at de da kjøper for å holde renta nede. Mm. Det kjøpt av andre sentralbanker, som en del av valutareservene som andre sentralbanker har, og det tvangskjøp av pensjonskasse andre som har en viss beholdning av statsobligasjoner. Så det som i fritt omløp da, hvor prisen bestemt i markedet, det nesten ingenting. Nå det, Tyskland et unntak her, for det ekstra, det ikke så mye statsgjeld, og det mye, mange som vil ha dem, men det påvirker rentene i veldig stor grad, at dette et tvangskjøp. Og jeg tror alt i alt at det rentene vi ser på tyske statsobligasjoner, og seg på statsobligasjoner ellers, vi har negative realrenter i veldig mange land, også Norge jo kjempenegativ realrente, det ikke et godt bilde av hva avkastning på kapital kommer til å bli. Bedrifter kan fortsatt investere med rimelig god kapitalavkastning, og jeg tror ikke det en likevekstsituasjon med negative renter. Du tror det forbigående? Ja, altså det enkleste argumentet, det jo at renten lav, primært der hvor det har vært hvor vi har vært gjennom en 10-årsperiode nå med gjeldsnedbetaling i privat sektor som har ført til at økonomien har vært den har ikke vært så dårlig som vi kommer tilbake til det men i hvert fall til å begynne med så var det nødvendig med lave rente for å hjelpe folk ut av gjeldskrisen og statene men å tro at vi permanent ikke har avkastning på kapital når vi investerer si, når vi kjøper et hus da, så sparer vi husleie og det jo det som måtte skal motsvare renta på et eller annet vis her at vi, når vi bygger fabrikker som produserer andre ting, så i hvert fall frem til i dag har avkastningen på de investeringene vært ganske god. Så det ikke sånn at ikke det kapital gir avkastning. Og jeg kan forstå hvorfor vi har en lav rente når sentralbanken så aggressiv og kjøper både med lav kortsiktig rente da, som de setter, pluss at det kjøpes verdipapirer for å presse resten av renten ned. Men jeg tror ikke det noe langsiktig likevekt. Ja. Så da kom første investeringsrådet vårt i dag, og det til dere lyttere. Ikke kjøp tyske statspapirer med negativ rente. Tvert imot, det du kan gjøre hvis du ikke har noen å selge.
For da får du ikke så, du får ikke, du har ikke, du kan ikke kjenne på det. Men det du kan gjøre da, det at du kan binde renta på lånet ditt. 10-2%, så jeg. Ja, det er svært lavt. Den er litt høyere enn den kortsiktige renten her. Men jeg tror sånn ut fra risiko og i forhold til altså hva du har å trykke ta på betalingene, så har det vært å ta veddemålet. Og det ikke fordi at jeg sikker på at jeg kommer til å tjene på det. Dette jo et veddemål som bestemt at noen låner penger til banken. Og de får en avkastning som da har med blant annet tyske obligasjoner og generelt obligasjonsrenter å gjøre. Så det ikke noe åpenbart, for det var åpenbart så ville ikke noen låne penger til banken som skulle låne videre til deg hvis du får begynne renta. Men for en låntager nå, så det sånn at vi tenkte at det ble en dyp krise. Hvor langt ned kan boliglånsrenta gå? Den på 1,8 i snitt nå. Du kan mange ganger kan få lån til 1,5 og lavere enn 1,5. Altså 1,5%. Jeg tror nedsiden derfor, selv om du skulle få negative renter eller hva Søren sentralbanken skal gjøre, så kommer det ikke mye under 1,5%. Oppsiden, det at rentene viser seg faktisk å være å komme tilbake mot et normalt nivå, i hvert fall ikke 10% som jeg var ung, men at det kommer tilbake til 3-4%. Husk på det at i de 10 årene som har gått etter finanskrisen, så har helt åpenbart norske renter vært for lave til å stabilisere norske husholdninger. Vi måtte innføre harde reguleringer av utlånet, og på tross av det, så steg boligpriser og gjeld langt raskere enn inntektene. Og vi har hatt veldig høy boligbygging. Mm. Så det viser egentlig at den renten har hatt de siste 10 årene, ja, den har vært lavere enn det som skal til for å stabilisere økonomien vår. Og det viser bare at i en økonomi som det ikke er, hvor allting har gått galt, så er det sånn at folk vil låne for mye med så lav rente. Når vi hadde litt høyere rente enn andre til og med, så har det vært for lavt. Men det betyr at i de landene som folk var skitredde og ønsket å bli kvitt gjeld, så er det selvfølgelig helt greit å sette renta ned, fordi at folk blir kvitt gjeldet fortere. Mm. Og det ikke sånn at de har satt ned rentene i Europa, eller USA, eller Storbritannia etter finanskrisen, for å få folk til å låne mer. Det var for å hjelpe de som hadde lånt for mye. Mm. Men klart det, når Nora og Kari da begynte å låne mer med lav rente, så måtte myndighetene komme med innstramming, og jeg ville kanskje ha startet tidligere, jeg ville kanskje tatt inn til og med litt mer på det, for å hindre at gjeld og boligpriser går for høyt opp. Mm. Og årsaken til det er den enkle, og det jeg nevnte her i sted, hvem er det som rammes av økonomiske nedturer? Hvem er det som får smell når det går gærent? Ja, selvsagt, de som har strukket strikken for langt, noen japper, og forretningsfolk som har tatt opp for mye gjeld og sånne ting. Men de fleste er vanlige arbeidsfolk som står nederst på rangstigen og går oppover, og de får ikke noen rangstig å stå på når det går ned. De faller av stegene. Jeg husker jeg gjorde et utrolig inntrykk på meg. Det var en del år etter finanskrisen. Det var NRK hadde laget et program om to spanske bygningsarbeidere, eller var en bygningsingeniør og en arbeider, hvor de ble rammet av boble som sprakk. Låneboble, boligboble og sprekk. Boligbygging i Spania falt 95%. Og de ble arbeidsledige, og de skjønte at de hadde ingen mulighet til å få jobb i Spania. Og de hadde begynt å trykke penger i Spania, hadde ikke fått det til. Altså hadde egen valuta, det hadde kanskje kommet raskere i gang, men det hadde ikke løst problemet. De skulle ikke bygge flere hus. Og deres desperate jakt da, familien under et voldsomt press, levestandarden rett ned, stoltheten rett ned, og hvordan de da prøvde å kjempe seg, så å si, oppover Europa, eller til Norge, for å få en jobb, for å leve et verdig liv igjen. Og det ga det et ekstremt bilde på hva økonomi egentlig er. Altså det er vi snakker om BNP-tall, renter, valutakurs, aksjekurser, men det er ikke det sånn. Det er at vi har levelige forhold for folk flest. Og vi skaper ikke levelige forhold for folk flest, og så er det ikke de som står nederst. Vi har en ustabil økonomi, for det er de som rammes så vanvittig av det når det går gærent. Og det gjør at det da er den ene ingeniøren kom seg til Norge, den andre arbeideren, han kom seg ikke hit. Han tror jeg lykkes bra. Han jobbet i konsulentfirma og fikk et nytt liv da, ved å komme til Norge. Men de fleste kan jo ikke dra til et annet land, og bygningsarbeideren, han klarte det ikke. Og det måtte motivet for meg til å argumentere for stabilitet, for å holde orden i, altså ikke, hvis gjeldsveksten blir for høy, så er det skummelt, for det pleier, det har alltid gått gærent før. Jeg sier ikke at det går gærent i morgen, men jeg tror det kommer til å gjøre det over i morgen, eller dagen etterpå der, hvis dette fortsetter. Det har aldri gått bra før. Så jeg er veldig, sånn sett da, måtte jeg reddhare når det gjelder gjeld og boligmarkedet, for det er det som skaper de store ustabilitetene som rammer veldig mange. Også den pregingen du nevnte, som jeg, når jeg da kjøpte bolig 86, jeg tror ikke det preget så mye, jeg var heldig, jeg kom ganske greit gjennom det, og kjøpte en ny bolig i 89,
8 var det vel allerede, og en til en ny bolig i 92. Så jeg var i det markedet og klarte å håndtere det helt greit. Men veldig mange opplevde jo at egenkapitalen gikk tapt og mer enn det. Så de satt med negativ egenkapital i boligen. For at når boligprisen faller 30% da, for eksempel, og du har lånt 90, så er det 20 minus. Vi har jo mange unge i etableringsfasen som, som lytter av, mellom 20 og 29. Ja, vi kan få litt info om hvem det som hører på oss. Så hvis du skal gi et råd til dem, så er det ikke lån til pipa, og hvis du på død og liv må låne til pipa, så binder renta. Ja, jeg vil i hvert fall ikke love, du får ikke lånt opp til pipa, eller for at vi har 85%-regelen, ja. Og fem ganger så stopper. Det som spennende å se på, det er hvor, hvis du fordeler låner da, på et sånt, og tenner et bilde av alle lånene som gitt, hvert enkelt lån, hvor høy er gjelda mot boligverdien, og hvor, hvor mange ganger inntekt har du lånt. Og så setter du opp disse rammene på 85%. Nå lager jeg et bilde av den grafen da. 85% av fem ganger. Så ser du hvordan lånene har klistret seg opp til de grensene. Noen få fugler har fløyet gjennom buret, så å si. Men hadde vi ikke hatt disse reguleringene, så hadde gjeldsveksten vært vanvittig mye høyere, og boligprisen vært mye høyere. Eller tror det hadde vært lavere, for det hadde gått opp til himmelen og til helvete etterpå. For faktum er jo at alle som har lånt pipa de siste 25 årene har blitt rike. Styrtrike. Selvfølgelig, og de som har hørt på meg har da ikke blitt det, ikke sant? For jeg har vært bekymret for boligprisene i Norge vel siden kanskje 2003-2004. Ja, og jeg var veldig redd for boligprisene i resten av verden i 2005 og 6. Ja, 4, 5 og 6. Og som økonom så er dette det viktigste og det riktigste veddemålet jeg har gjort noen gang. Jeg skjønte hva denne boligbobla var, og jeg beskrev den hva det var. Jeg så ubalansen som bygdes opp. Sentralbankene var ikke enere, økonomer flest var ikke enere, markedene var ikke enere. Men det er det beste analysen jeg har gjort i hele min karriere, det var å forstå dynamikken i bolig- og gjeldsubalansen som bygdes opp. Og så ble krisen etterpå mye verre enn jeg trodde. Jeg trodde det skulle bli sur, men ikke så ille. Det ble mye surere enn jeg trodde, for at jeg trodde at bankene hadde mer egenkapital. Det trodde de selv også, og myndighetene trodde det. Men de hadde alt for lite, og dermed gikk de over ende i veldig mange land. Og når banker blir redde, går over ende, eller blir redde for å gå over ende, så stopper de å låne ut til alle andre som burde ha fått lån. Så det er det som finanskrise, det at bankene går over ende, og at de da ikke blir funksjonsdyktige overfor den delen av økonomien som trenger lån for å fungere normalt, og da dermed stopper hele samfunnsøkonomien opp. 20. mars, før Powell hadde sagt at han kjøpte alt, trodde du at bankene skulle begynne å gå over henne? Nei, jeg var ikke så rolig for norske banker, for at de har fått beskjed om å bli pålagt å øke egenkapitalen en god del. Det er ikke bare Norge for øvrig, det skjedde også i mange andre land. Og så har vi ikke hatt en så voldsom gjeldsvekst i gangen her. Husholdningen i de fleste, altså hvis jeg, verden da, rike land, så har det vært en veldig gjeldsnedbetaling. Blant husholdningene, litt blandet for bedriftene, men alt i alt så har privat sektor, husholdning og bedrift samlet, redusert gjeldsbyrden sin. Og jeg var ikke bekymret for en ny gjeldskrise nå. Det kan være på amerikanske bedrifter, men de har nok noen veier å gå ut av det. Så det er på noen bedrifter, men husholdninger gjennomgående, så er det bare norske og svenske, australiske og kanadiske grunn til å bekymre seg for. Men når vi går av skogen, så lever verden utmerket vel med det. De er små land i utkanten, i nord og sør, øst og vest, har sagt. Så det er ikke noe å bry seg med. Så jeg var ikke noe bekymret for gjeldskrise, og den andre ting er at den... De store økonomiske nedturene, de kommer etter at de har bygget seg opp store ubalanser i økonomien. Mange feil har gjort. Feilinvesteringer, for mye lån. Normalt arbeidsledigheten blir så lav, og det er bra at den er, men da blir lønnsveksten for høy, og det kan ikke bedriftene leve med over tid, så de begynner å kutte på investeringene. Da er det ofte en gjenoppretting som tar et par, tre år. Vi kommer ikke tilbake igjen til utgangspunktet umiddelbart. Korona er noe helt annet. Korona var at de måtte skru av lyset og gå hjem, og vente til det viruset hadde gitt seg. Og så gjorde hun en del ting da, for å holde humør oppe til folk og gi dem penger og sånt, mens de skrudde av lyset. Men det er ikke noe rundt å tro at veien ut av korona skal ha noen ting med veien ut av en normal lavkonjunktur å gjøre, fordi at ubalansene på forhånd var vesentlig mindre. Norge kan vi diskutere. Jeg var redd i mars og i april. Jeg vedde opp en dyr flaske vin med en megler, som var sikker på at prisen skulle stige. Og det er sett å få rett, så det suser. Men da var jeg redd for at det kunne være spikeren som kunne slå inn den siste spikeren i kista på norske boligmarkedet, og at vi skulle ha en nedtur som alle andre har hatt, eller de fleste andre, bortsett fra noen få eldegriser som har sluppet det så langt. Ja, heldig og heldig. Vi har jo bygget opp en potensielt større korreksjon, fordi vi har fortsatt festen i 10 år til, uten å skjønne at det er det vi har gjort. Jeg har lært veldig mye økonomi i dag, og blitt veldig skeptisk til å eie bolig.
Nei da, ikke vær skeptisk til det. Ikke, bare ikke tenk på det som investering. Mm. Selv om det det, så det en måte, tenk på det som at du skal ha et sted å bo. Og, og hvis du begynner en dag da, og har god råd til det, så det, tror jeg nedsiden ganske... Altså, om da, hvilken null, hvor mange nuller som står på den veggen ikke så avgjørende. For din bolig, huset det samme som du hadde før. Og om boligprisen skal falle, så selvfølgelig så kunne du vente til at boligprisen er falt, men da, jeg vurderer nå å kjøpe en bolig. Ikke for at jeg tror det en god investering, men den jeg leier ikke så, jeg må finne på noe bedre, og så det ikke så bra leiemarked, så kanskje jeg kjøper meg en leilighet til stedet for. Men jeg gjør det ikke som investering. Nei, så det vel, Nassim Taleb jo veldig opptatt av skin in the game. Ja, ja. Det kan man si at du har da, du You walk the talk. Jeg walk the talk, men jeg må innrømme at det nok ikke av økonomiske årsaker at jeg bor i en leilighet. Ja. Når mannen i min alder som har god økonomi bor leid, så det vel en grunn til det. Okay. At familiesituasjonen har blitt endret og sånne ting. Men nå har jeg bodd i leiligheten lenge. Fint lite sted for meg, men det blir litt for lite hvis jeg... Ja, det var det siste jeg må huske å konfrontere deg med. Liksom sånne røverhistorier om deg og din tidligere jobb. Om at du... Hvis nok i en bonussamtale med et meglerhus, når du får vite årsbonusen din, så har du sagt «Nei, dette alt for mye, så har jeg ikke jobbet». Ja, jeg kunne vel ha sagt noe sånn. Jeg har blitt overrasket hver gang jeg har gått ut av bonusmøtet, for jeg har ingen forventninger om å få noe, og da blir jeg aldri skuffet heller. Så det er hemmeligheten i livet. Det å ha forventninger som er... Som, du skal sikte for seg mot å håpe på ting som bra, men du skal ikke ha urealistiske forventninger, for da blir du bare skuffet av dem. Så du kan ikke bekrefte denne... Jo, jeg har sagt mange ganger at jeg synes det helt urimelig at jeg skal få så godt betalt. Ja. Men jeg vil jo gjerne bli betalt sånn som når butikkene har gått bra, vi har en ordning for å fordele inntektene på de som jobber der, så vil jeg bli litt sur hvis alle andre snakker ord om pengene jeg blir sittende igjen med ingenting. Ja, og da hadde sjefen din sagt at du den første i hele min karriere som har klaget på for høy bonus. Ja, det helt riktig. Det har jeg hatt høy av da. Det har blitt et varemerke at jeg takker for bonusen. Og det fordi det jeg mener det. Ja, og det ikke noe sånn, jeg kan jo ikke måtte, jeg vet jo at jeg jo ikke smartere enn studiekammerater som har valgt andre yrkeskarrierer og tjent mindre enn meg. Jeg vet jo at jeg ikke tjent mer enn fordi jeg er smartere, men jeg vet tilfeldigvis var på det stedet hvor vi tjente penger den gangen. Nå tror jeg kanskje at finanssektoren er blitt litt gråere, litt kjedere, lønnsnivået er kommet ned. Nå er det jo bedre betalt å bli konsulent. Advokatene kjenner jo bra. Så når jeg begynte som i meglerbransjen, så tippet jeg på at jeg hadde en inntekt som lå på linje med ja, si de 10% beste advokaten i Oslo. Et eller annet her, da. Et eller annet nivå. I dag er jeg jo sikkert på, jeg vet ikke om jeg har kommet inn på listen av de 1000 en gang. Så finanssektoren har blitt degradert. Ja, for sjefekonen. Så just altså er... Ja, just og konsulent. Er rådet til dere der ute som er på leting etter et utdanningsforløp? Neida, du skal velge en utdanning du har lyst til å ta, fordi du liker faget. Blir du liker faget, så blir du god. Og så kan du ha et godt liv og tjene nok penger uansett hvilken utdannelse du velger. Hva vil du studere til i dag da? Samfunnsøkonomi selvfølgelig. Ja, det er jo dritspennende, for det sammenfatter så mye med den verden vi lever i. Så jeg synes, jeg løper til jobben hver dag og gleder meg til å gå på jobben. Så du sykler ikke lenger? Så? Nei, for jeg bor alt for nærme. Jeg bor på Aker Brygge, jeg leier en leilighet der, og da det alt for kort vei å ta på seg sykkelutstyret for å sykle over rådhusplassen. Det vil se litt komisk ut. Så det ok, ja. Nei, for det har jo stått mye i Dagens Næringsliv om at du er så glad i sykler. Jo, jeg har ikke prøvd å dempe det ryktet, men jeg har blitt tatt mange bilder, for jeg bodde på Nordstrand. Ja. Også litt på nese, ja. Så da syklet jeg hver dag. Og det var veldig fin trim da. Og det var raske, veldig grei måte å komme til jobben på. Da syklet jeg et år rundt. Så det ble noe sprek, ja. Men nå må jeg trene i helsestudio. Det har jeg aldri gjort, eller treningsstudio heter det nå da, i disse dager. Det er helt helsestudio, jeg var liten, for å holde formen oppe. Det var veldig bra å få det på det rene. Vi har mottatt mye lytterspørsmål, det som gledte seg til de skulle være i studio. Det savnet ikke sett deg på sykkelen i det siste. Lurt hvor har det blitt der? Og Magnus som liksom drar opp tempo. Jeg har tråkket på, men det, nå tror jeg tråkker ikke nærheten så fort som det mange andre gjør. Men ikke nå lenger. Tusen takk for at du kunne komme til denne gatepodcasten, hagepodcasten, som det kanskje har blitt med. Ja, kjempebra å være her. Nå passer det bare, for nå er vel sola ferdig med å gå bak nabohuset her. Mm, så får vi se om solen går ned på boligmarkedet. Der kan aldri, for livet skade, gutter, går aldri solen ned. Kanskje heller aldri på norske boligmarkedet. Vi får håpe. Tusen takk til dere lyttere som har vært hjemme gjennom denne monsterepisoden om økonomi.